hele gjennomføringen. For å komme med på tid der, så må man altså under 10 blank. Mike Rogers I banen innenfor så ganske sprek ut I sitt forsøkshit I går. Amerikaneren som litt tilbake. Rød drakt I bane 3, nummer 2 fra høyre. Bolt I bane 4. Ja, ingen kjønstart denne gangen Bolt, og Mike Rogers den raskeste ut. Og Bolt må ta I litt her, og man skal ta inn Mike Rogers. Og det greier han når han inne på 9.93. 9.93, det ikke raskest I forsøkshitene, men du verden hvilken sjanse.